Hei, i dag skal jeg lære dere om kollegaveiledning. Hvem tror jeg at jeg er? Vel, jeg er Per Thorvaldsen, og jeg kan en god del om det å undervise, så da kan jo jeg kanskje hjelpe til litt. Og det vi skal se på i dag, det handler om å bruke video i kollegaveiledning. Ja, og dette er jo altså da en video som hjelpemiddel i kollegaveiledningen. Og hva kan vi bruke videoer til? Vel, det finnes en rekke fordeler med video i kollegaveiledning. Du kan være din egen kollega og se sine egne feil. Det er veldig lett. Og å se seg selv på video kan være veldig lærerikt. Det kan også være vondt. Du legger merke til en god del ting. For eksempel det at du sier liksom hele tiden. Eller som jeg som er bergenser, så sier jeg sant etter hver eneste setning, ikke sant? Og terskel for å la andre delta i din undervisning blir jo lavere. Du kan jo bare dele videoen, så kan du blamere deg for flere også. Sant? Og så kan du ta imot tilbakemeldinger, de kan se det flere ganger og finne flere feil. Og hvis du er riktig tøff, så bare legger du det ut på YouTube, så kan jo egentlig alle være din kollegaveileder, også studentene. De kan hjelpe deg å finne feil og mangler. Selv har jeg gjort det med stor glede, legger ut ting, og så får jeg tilbakemeldinger om feil og mangler. Jeg kan også få positive tilbakemeldinger. Det er alltid hyggelig. Tommel opp, kanskje noen merknader. Og så er det liksom, hva blir mest sett? Du får jo en idé om hva som blir populært etter hvert. Og der er jo også behovet for reparasjon størst, for det er jo de som flest mulig ser. Så når jeg jobber med kollegaveiledning av meg selv, så reparerer jeg stort sett de videoene som flest ser, for der gleder det flest. Og ved å se deg selv på video, så forbedrer du selvfølgelig den analoge delen av deg selv, altså deg som foreleser. Men du blir også trygg på den digitale etter hvert når du har spilt inn en rekke videoer. Så det er egentlig bare fordeler med å bruke video i kollegaveiledning, og det skulle jo vært gjort for lenge siden over mange flere. Jeg husker når jeg ble utsatt for dette første gang i noen av 80 av Øgrim og Ormestad, når jeg tok et lite fysikkurs, og de skrudde på videoen, og etterpå så hørte jeg meg selv si liksom 1000 ganger. Da forsvant det ordet ut av mitt vokabular. Og her kan jo jeg da vise noen eksempler. Jeg har en liten YouTube-hit. Han startet stille og rolig, men nå sees han av minst 10 stykker hver dag. Det er jo helt fascinerende. Og så kan vi jo ta en liten titt på han, og så kan vi jo kritisere etterpå. Hello, my name is Per Thorvaldsen. I work as a teacher in communication at Western Norway University of Applied Sciences. Today we are going to look at the maximum channel capacity formula. It's Shannon's formula. It's derived using geometry in this case. The formula is the capacity or the maximum capacity of a channel is given by the bandwidth of the channel, logarithm to 2 of 1 plus the signal to noise for the channel, and it gives the capacity in bits per second. This derivation I found in a book by Pierce called An Introduction to Information Theory. It was first published in 1960 and the second edition came in 1980. This book is extremely good and the first time I read it, I forgot to get off the bus. Before Shannon, we had the Nyquist and Hartley formula that says that the number of bits per second in a channel was... Det var den videoen, og det gjør nesten vondt å høre på. Men ok, det er rom for forbedringer, og du kan være din egen kollega. Jeg synes jo engelsken min var ganske fæl. Jeg sier feile ting underveis, og videoen er nok moden for opprensking. Så kan vi jo gå og se på en stor fisk, og så kan vi se hvor mye bedre han er. This will revolutionize education. No prediction has been made as often or as incorrectly as that one. In 1922, it was Thomas Edison who declared that the motion picture is destined to revolutionize our educational system, and that in a few years it will supplant largely, if not entirely, the use of textbooks.
Yeah, and you know how that worked out? By the 1930s, it was radio. The idea was you could beam experts directly into classrooms. Og det var den store fisken. Han var jo absolutt mye bedre. Han lever jo av å gjøre dette her. Det fine med disse store fiskene er at du kan bruke dem til å se og lære. Og tips og triks. Du blir aldri utlært. Det finnes alltid noen som er bedre enn deg, som du kan lære noen av. Og, så det er jo det kjekke. Så skal vi se på selve veiledningsprosessen. Og når vi snakker om fisker, så kan den også tegnes opp som en fisk. Du skal hjelpe noen. Og da har vi en planleggingsfase, hvor vi skal hjelpe noen med å bli flinkere. Våre kolleger skal bli flinkere. Og da handler det jo selvfølgelig om å bli kjent med hverandre og bli trygg på hverandre. Og også kunne skrive en kontrakt om hva en skal få til ved hjelp av denne kollegaveiledningen. Så har vi en arbeidsfase hvor vi har det saken, det vil si det faglige forholdet. Og så har vi relasjonen som går på dette samarbeidet mellom veileder og den som blir veiledet. Så har du en avslutningsfase hvor en oppsummerer det en har kommet frem til. Og så skal det bearbeides og videre refleksjon. Og så er jo dette her ikke noe endelig prosess. En skal jo stadig ha kontinuerlige forbedringer. Så er det tilbake igjen og så begynner på nytt igjen. Og for hver runde så blir en selvfølgelig forhåpentligvis bedre. Og en kollegaveileder, det er altså en kritisk venn som stiller krav om begrunnelser. Hvorfor gjør du det du gjør i din undervisning? Stiller spørsmål for å øke refleksjonen rundt det. Trekker inn teoretiske perspektiver i læringen. Bidrar med nye ideer, ting du ikke har tenkt på, andre måter å løse utfordringene på med læringen. Oppmuntre og spre entusiasme rundt det å være en god underviser. Og så vise at en vil hverandre vel. Altså, vi er kolleger, vi ønsker at vi alle skal bli bedre. Og så bør jo den som veileder kunne det handler om. Det hjelper. Og så ha ferdigheter i kommunikasjon, sånn at for kommunikasjon er viktig mellom kolleger og også mellom lærer og studenter. Og så er jo dette å balansere mellom støtte og utfordring. Ja. Så har vi en såkalt førveiledning, og den foregår jo da i forkant av undervisningsøkten. Og da er det jo viktig å gå gjennom lærerens undervisningsplan. En hjelper å ha en plan med det en skal gjøre, og så spørre litt rundt hva læreren har tenkt eller ikke tenkt. Og så kan jo læreren, hvis det er noe en er usikker på, be om at en observerer spesielle forhold. Og hvis en ikke har spesielle ønsker, så er det jo lurt å velge noen observasjonsområder, sånn at det ikke blir fullstendig overarbeidet. Og som sagt, fokusområder kan være motivasjon, opprettholdelse av studentenes interesse, klasseledelsen, bruk av ros og humor. Er det en inkluderende væremåte? Er det faglig engasjement hos læreren? Signaliseres faglige forventninger til studentene? Signaliseres positive forventninger til studentene? Og i og med at vi bruker video, så er det også veldig lett å plukke opp unoter, sånn at også den som underviser kan se det. Og når en gjør observasjoner, og det er enten du observerer deg selv eller observerer andre, så gjør du noen notater mens du ser video. Og så skriver du ned noen umiddelbare tanker, og kanskje også litt tolkning. Men altså, når en observerer, så skal en primært observere. Og da handler det om å se og lytte og beskrive, og prøve å unngå vurdering og tolkning. Sånn. Ikke sånn læreren var oppmerksom på studentenes tilbakemelding, bla bla bla, men heller kroppsspråket og hvor mange ganger studentene blir involvert, etc. Helt nøkterne observasjoner. Så skal det tolkes og reflekteres etter undervisningen, og da er vi jo så heldige at vi har videomateriell,
Og da går det an å se gjennom både det en har notert ned, men også videoen. Og videoen kan ses sammen eller alene. Og da kan de umiddelbare tankene sammenlignes med video. Og så kan en diskutere det en har tenkt begge to. Og så kan en snakke videre om det. Ja. Og så dette her, ting en kan få øye på. Og i og med at en tar det opp på video, så er det lettere å bruke god tid på å finne ting en har lyst til å gjøre noe med på bakgrunn av det en har sett i videoen. Ja, så må det ses i relasjon til erfaringskunnskap og teori. Ja. Prøv å svare på noen spørsmål. Forstå det som skjedde, og hvordan kan teori og begreper hjelpe deg? Og så er det tilbakemeldingsfaser. Det handler jo mest for den som driver med kollegaveiledning. Undervisere må få mulighet til å si noe om egen opplevelse og vurdering, om man er fornøyd med egen innsats, fornøyd med studentene, var det bra? Hva kunne vært gjort annerledes? Og det må læreren få gjøre før en begynner å komme med noe tilbakemelding som kollega. Og så er det observatøren. Den skal utforske, støtte, anerkjenne og respektere. Den skal lytte og ikke være så opptatt om hva du selv har tenkt å melde tilbake. Og når du melder tilbake, så kan du putte det inn i fraser som dette. Jeg hører du sier at jeg la merke til at du har, hva er begrunnelsen din for å gjøre det slik? Jeg så at studentene, så det er litt mer nøytrale fraser. Så er det erfaringsutveksling, å gi litt av seg selv. Jeg vet selv at jeg har problemer med, jeg har selv opplevd, kjenner du det igjen, jeg har god nytte av dette. Kan vi lære noe av dette? Og fordelen med en sånn måte å angripe det på, er jo selvfølgelig at det ikke virker dømmende, men at det virker hjelpende. Og skal vi være ærlige, så har vi vel alle hatt problemer med undervisning. Det er en vanskelig sport. Og det viktige er jo at vi ikke gjør den sporten alene, men i samarbeid med andre. Og det var vel det jeg hadde tenkt å si. Så da får jeg bare ønske dere lykke til med kollegaveiledning.